NTNU og Sparebanken Møre har flere sammenfallende interesser i våre samfunnsoppdrag. Vi har hatt et nært og godt samarbeid over flere år. Og i fjor så bestemte vi oss for å ta dette samarbeidet til et nytt nivå. Vi definerte noen faglige pilarer der vi ved å slå sammen vår kompetanse virkelig kan utgjøre en forskjell. Resultatet det er TeftLab slik den framstår i dag. TeftLab består av for det første valglab. Den er satt opp sånn at vi kan veldig raskt lage til et valgeksperiment som vi gjør i bruker innen forskning. We run lectures and workshops here where we teach and train our student entrepreneurs, for example in financial planning and financial decision making for their business ideas. We have also started to conduct our own academic research activities here that focus on TeftLab's center of activities in innovation and in financial services. Kunnskapen skal komme hele regionen til gode gjennom de lange linjene i forskning og undervisning. På denne måten så kan vi sammen gi vårt bidrag til utvikling av en bærekraftig region. De som bor i labben er stipendiaterne, vi som skal gjøre vår doktorgrad innenfor ulike fagfelt i økonomi- og teknologifeltet sett bredt. We also aim to make the TeftLab here the prime choice both for academic researchers on the one hand, but also student and corporate innovators. For å kunne være en konkurransedyktig region også i fremtiden, er vi avhengige av å bygge gode økosystem for innovasjon og utvikling. Og vi har stor tro på at vi får det beste resultatet gjennom samarbeid og felles mål.